orker ikke Kristoffer, hvis du har gjort det. Gjort hva? At han har satt en stige opp til kurven. Vi får se da, hva Kristoffer. Vi kan se hva. Nei, det orker ikke jeg heller. Nei, det orker ikke. Så der greier vi meg selv. Nå går jeg høyt ut. 30 sekunder. Boo! En! Bra jobba. Boo! To! Så kan jeg henge litt i kurva til slutt. Bam! Tre! Stopp tida.